I dag, 14. september, er det valg. Hvis du lurer på noe om Miljøpartiet De Grønne sin politikk, så kommer jeg og min medtalsperson Anna til å sitte her og svare dere live fra klokka 2 til klokka 4 i dag. Det kan være om hva som helst. Skolepolitikken, kollektivtilbudet, meninga med livet. Vi er her klokka 2. Still spørsmål i kommentarfeltet på Facebook. Snakkes.